President, la meg få lov å sitere hva regjeringen sa, nei, hva statsministeren sa i spørretimen den 3. desember. Fordi statsministeren ble spurt av representanten Lysbakken om har regjeringen styring med underliggende etater på utlendingefeltet, og da svarte statsministeren, sitat, «Jeg mener det er et eksempel på dårlig ledelse når man ikke har klart å ta de politiske styringssignalene som har kommet skriftlig til et direktorat og ført dem videre i pennen. Det betyr at de er nødt til å gå gjennom sine rutiner for å følge opp akkurat dette. Men jeg synes ikke at det på bakgrunn av denne saken er noen grunn til å anta at man ikke har god nok oversikt eller god nok kontroll.» Når det da skjer i relasjon til det departementet åpenbart har visst, og også forholdet mellom utsendinga av kriminelle og barn som er asylsøkere, så må en president spørre hvordan synes statsministeren at disse uttalelsene står seg i dag etter det som har kommet fram den siste måneden. Statsminister Solberg. President, jeg tror vi skal ta hele spørsmålet og hele svaret. Det var angitt da om man hadde kontroll på beredskapsområdet, om man hadde kontroll på andre områder, og jeg sa det ikke noe grunnlag på grunn av dette, og si at vi ikke har kontroll på de andre områdene knyttet til beredskap og annet. Jeg mener at det er feil at man underliggende etat ikke overfører skriftlig, når det er en skriftlig instruks om hvordan man skal gjøre prioriteringer, at de ikke får med seg det som er skriftlig gjort overfor det. Det vil jeg forutsette at Stortinget mener, at underliggende etater faktisk skal gjennomføre når de gitt en skriftlig instruks, så mener jeg at det ikke er grunnlag for å si at man ikke har kontroll på en rekke andre områder, som var et polemisk spørsmål stilt i spørretimen sist gang. Jeg mener at det nå er grunnlag for at kontroll- og konstitusjonskomiteen går gjennom disse spørsmålene og får svar på hva det er, på de prioriteringene som er gjort. Vi gjorde en endring i tildelingsbrevet, ikke fordi at ikke barnefamilier eller lengeværende barn skulle sendes ut, for det har vi ikke gjort endringen i, men at det ikke skulle være en spesifikk fremheving av at lengeværende barn var en prioritert gruppe som skulle sendes ut, men barnefamilier skulle blant annet sendes ut.